Og ikke minst så den andre målsetningen at dere som elever og brukere av den nye skolen skal få være med å utvikle visjon av en verdiplattform for den nye skolen som står ferdig i 2015. Kan du fortelle meg hva du oppfatter med en visjon? Det jeg oppfatter med en visjon en drøm vi vil oppnå. Jeg har ikke peiling. Du ser for deg i fremtiden. Ja, du går videre. Det noe man ser for seg i en slags visjon. Ja, det vanskelig, det vanskelig å si hva visjon er. Men det noe man ser for seg. Visjon. Det ingen ut av de skolene som jeg kjenner til, som jobber så mye med visjon og verdigrader hvor elever deltar som her. Så det som vi skal gjøre i dag, det at dere skal sette deres avtrykk. Hva ønsker dere ut av den skolen? For en ting at dere påverker skolen dette året og neste året, men dere blir også å lage fundament til fremtidens skole. Visjonen til Rosenborg, for eksempel, at Rosenborg skal være et fotballlag for trøndere, med trøndere og av trøndere. Grunnen til at vi her i dag med alle elever ved skolen, det at vi ønsker å utvikle en ny visjon og ny verdiplattform. For klart, elever jo de viktigste brukerne, så det utrolig viktig at de får være med i den prosessen her. Jeg skal jobbe, jeg har det forferdelig artig. I verdigrunnlovet så står det søkkende artig, for det det vi ser på sendingen. Vi sier søkkende, beklager, det ikke vanskap. Søkkende et lovlig ord på sendingen. Jeg forventer at det konkrete resultatet av denne dagen en del gode visjoner og en del forskjellige verdiplattformer som vi kan jobbe videre med. Noe vi har kalt verdikommisjon, som består av ansatte og tillitselever, pluss ledelsen ved skolen. I verdigrunnlovet så står det søkkende artig, for det det vi ser på sendingen. Hva syns du om det opplegget så langt? Nå så har det vært veldig bra og inspirerende. Har du noen egen visjon for hvordan skolen skal bli? Nei, jeg har ikke det, bortsett at det skal være bra miljø. Individuelt kan vi bli. Det er at vi har egne kvaliteter å bidra med, men ikke sånn. Jeg har vært med på å beskrive hvordan den nye skolen skal være. Jeg har et håp på at det skal bli stopp hos mobbing og baksnakk. Så vi har tatt frem noen interessante bagger. For eksempel, vi er veldig glad i pizza. Vi skal motivere planen her. I dag har vi lært om visjon og verdier. Vi har laget plakater som beskriver verdier hva visjon er. De visjonene jeg har for den nye skolen er at vi får et mye bedre læringsmiljø, vi får gode lærere og flinke medelever, og lærer mer og bedre. Jeg på grunnerkurs, og vi skal planlegge nye skoler. Hvordan vi vil ha opplegget skal være der, og komme med forskjellige ideer. Jeg håper det kommer til å bli bra skoler der både lærere og elever trives, det et godt miljø, og alle har det bra. Altså, hvordan skal dette komme sånn fysisk til uttrykk på den nye skolen? Skal det være gardiner? Skal det stå på vinduet? Skal det stå på et stort banner på taket? Det må vi avvente og se. Hengekøy vil
lager en egen sal der vi har avslutningsgrill der elever kan gå. Sånn som i... SDVG 3A og B. Våres visjon engasjere, motivere, vinn-vinn for flere. Dette en vinn-vinn situasjon for alle, uansett om det læreren som motiverer, om det elever som motiverer. Det motivasjon. Det ene som motivator, så blir de andre motivert. Og vi har som en visjon da, at å nå drømmen og se virkeligheten, fordi at man kommer alltid som en drøm, så det kan man gjøre av det selv. Vi hadde skapt fremtiden hos oss, og ja, på vår god fremtid. Våres visjon at vi skal gi alle en mulighet, fordi at alle skal føle seg inkludert, og skal komme på skolen og ha det hyggelig. Våres visjon var da, bruk det du har, og bli mer enn du var. Og det vil da si at man skal prøve i alle situasjoner å komme seg lenger frem, og bli, og få et bedre utgangspunkt enn man hadde. Fysisk sett på skolen så ville vi sette et tre på cirka 3 meter midt i kantina. Og hvert skoleår skulle dette treet begynne sånn tomt, der det bare var greiner. Og så skulle elevene da, utifra når de begynner å mestre ting, lære ting, oppleve ting og har positive opplevelser på skolen, henge på blad med ord som har hjulpet dem det skoleåret da. Og vår visjon skole er toppen, du vil kjenne over hele kroppen. Og det for at vi vil at vi skal våkne opp om morgenen og ikke være redde på skolen. Våres visjon var fremtidens helter, og det fordi at det vi som skal forme fremtiden. Og våres visjon videregående som får deg videre. Fordi, som alle vet, så utdanning viktig, og vi har lyst til å ha en skole som kan være en fordel for alle, og som folk har lyst til å gå på. Vår visjon du som går og leter, kom til skolen under geita. Og det fordi at vår skole best. Så dere har skrevet en skole man vil stå opp til. Men vi har da valgt å skrive en skole du vil stå opp til. For å ansvarliggjøre. Både læreren og elever. Dere skal stå der og si tusen takk og gi en stor applaus til alle de flotte elevene dere! Men i hele Nordland. Tusen hjertelig takk for i dag. Du har vært en god innsats gjennom hele dagen, selv om noen ble litt slitne på slutten. Men det, var, det som var spennende, det var jo at vi fikk plutselig helt andre utkast, visjon og verdiplattform enn det lærere hadde når de var samlet. Og spesielt etter lunsj så skulle vi visualisere hvordan dette skulle ta seg ut i den nye skolen. Der kom det utrolig mye spennende, alt fra akvarie, vinterhage,
och inte minst kunskapens trä. Jag syns det var en väldigt fin fint symbol på vad en skola ska vara. Så helt till slut så vill jag få lov att tacka alla elever för en otrolig flott insats denna dagen.